Det andre teatret presenterer. Han har briller og er smart, men er veldig, veldig feig. Melvin. Hun er tøff og kul, men skremmer bort alle som vil være venner med henne. Adi. Heldigvis har de hverandre. Men så en dag. Hjelp, Adi! En portal til helt andre dimensjoner. Gjør deg klar for det andre teatrets største eventyr noensinne. Fantastiske farer. Wow, vi er rett bak oss, Adi. Ok, høyre, venstre, høyre. Utrolige verdener. Adi, vi er kjempe i den verden her. Se så små folk er. Å nei, de tar meg. Ekstraordinære møter. Ja, Mr. Bu. Vi skal stoppe Garmadon, om det så er det siste vi gjør. Publikum bestemmer hvor vi skal reise. Enhjørninger og trollmenn! Et eventyr du ikke vil gå glipp av. Portalpilotene! Kommer på det andre teatret i 2022! Herlig!